Velkommen til en ny vlogg. Og jeg må bare starte vloggen med å tipse om verdens smarteste plagg for jenter, vil du merke. Og det dette bobleskjørtet. Altså, i dag det kaldt. Det sånn minus 5 grader og vinden, ikke sant? Og man flyter ofte på rumpa. Not today! Altså før så var jeg nok en person som kunne tenke at det var viktig å se litt ordentlig ut da, når man var ute blant folk. Også når man trente. Men nå innser jeg at jeg har blitt en sånn person som tenker at det viktigste, tross alt, å holde seg varm. Fant en te her som ropte på meg. Skikker jeg? Pumpkin chai. Wow, og hva sier teen til meg i dag? Nei. You are equally as beautiful as the universe. Ja, ikke så langt fra sannheten det. Hvorfor ler du? Stemmer jo det? Ja, alltid. Særlig nå. Ja, det klart at universet vakkert. Nå, det at man vinner liksom aldri med å slinga. Du kan liksom alltid gjøre en øvelse litt vanskeligere, eller flytte beina, eller overkroppen, eller gjøre et eller annet som gjør at du blir knekt av den slinga hver gang. Hvordan forholdene? Winter Wonderland. Yes, herlig! Gå solid, gå stort! Bra! Er det for tidlig å høre på Trygves favorittradiokanal P24-7 juleradion? Du tar feil fordi min favoritt-radiokanal er P7 Klem? Nei, P10 Country. Åja, P10 Country! Stemmer det? Ja, nei, men da kan vi jo velge mellom P24 juleradion og P10 Country da. Hva velger vi da? Country, da. I dag vet jo han med krog. Ja. Det er ikke ofte, men en sjelden gang føler jeg faktisk at jeg har litt orden på livet. Blant annet når jeg kommer hjem og disse tre posene står utenfor døra med mat. God morgen, Frans, siste økta.
før avreise til World Cup. Jeg ble med sånn til å komme i gang. Nå er jeg av å føle på liksom, ja, alt. Min elskede trapp, tidspunktet min, min første reiseøkt, var full av is. Og jeg hadde jo panikk da, et halvt sekund, og så syntes jeg sånn, det er kanskje ikke noe å ha panikk for. Så jeg fant, ikke sant? Det var et primalskrik. Man ville jo ikke skade, det hadde vært litt dumt om jeg bare trynet og skadet meg nå, på en måte, i dag. Så jeg fant en bakke uten is. Det var ikke helt samme, men jeg tenker, det gjorde meg i hvert fall jobben litt da. Og 100 ganger bedre enn å skli og skade seg. Så da reiser vi til Finland. Som de eneste med maske på hele flyplassen i Helsinki, så føler jeg meg som en sånn. Ja, det er en til. En person til. Jeg ser alle på som sånn sirkusdyr, bare. Hvem er de med gassmaske, liksom? Hvor syke er de på en skala fra 1 til 10? Ja. Minst. Da har vi kommet oss til Finland. Jeg tenkte jeg skulle avslutte vloggen nå, men først bare ta en liten tour på dette fantastiske rommet mitt, på hostellet vi bor. Før har vi bodd på et ganske sånn stort hotell, der var de fleste utøverne bor. Men nå har vi flyttet til et vandrehjem. Vi digger jo vandrehjem, bor jo på Østersund, bor det her. Da er det bare oss, vi kan ha med egen kokk, og det er liksom ikke noe sånn luksus. Men det rommet her er helt konge. Ok, her har vi liksom inngangen. Her har vi da mine ting fra trening i dag. Se på startnummerne i år. De har vært ganske mye sånne støgge farger opp igjennom. Men nå er det altså lyseblått, og det matcher jo veldig bra med mitt våpen, ikke sant? Så det var en dagens glede. Inn her har vi badet. Så har vi en enkelseng her. Her er litt sokker til tørk. Braute er med. Ny yogamatte av året, som er da veldig lett. Ikke sant? Så den ikke tar så mye plass i baggen. Tørrbørste. Tenkte jeg måtte ha med det. Her har vi da litt sånne varmeposer, og så har vi også sånne biotex, så du kan putte i vasken til truser, ikke sant? Når de trenger en liten vask. Ja, her har vi... Ja, her har vi det allerede litt skittentøy. Det er jo dag 1. Men det som jeg skjønte da, det var jo da at min... bag selvfølgelig fikk litt hard medfart, så blant annet på renndressen min her så eksploderte jo en surkål, så det var jo litt dumt da. Så fy søren, det her lukter ikke godt liksom, det må vaskes. Det lukter, vet du hva det lukter? Det lukter sånn som det luktet inni buret til kaninene mine da jeg hadde kaniner da jeg var sånn 12 år. Minner. Her har vi da våpen mitt, vi har litt autografkort faktisk, har vi her. En banan, essential, har med egen pute, en liten sånn søt pute, jeg liker myke puter. Liker myke puter mye bedre enn harde puter, og trikset i år, ta med et putetrekkfarge som ikke er hvit. Fordi hvite puter, det har jeg ofte glemt igjen, for den går jo i ett, ikke sant, med det som allerede... er her. Så da har jeg tatt med en egen en. Lærer, så lenge jeg lever. Inn her har vi et lite kjøkken. Oppi her har vi en eksplodert surkål. Vi har litt handlenett med litt... her kan vi lære oss masse diverse finsk. Så har jeg med litt te, diverse te hjemmefra. Hva mer har vi her da? Her, ikke sant? Har vi også essential sovemaske, hvis det er dårlige gardiner. Vi har ørepropper. Disse her er de beste. De er så bra, liksom. De bare ekspanderer i øret, hører ingenting. Så har vi da gårsdagens Aftenposten-kryssord. Godt i gang. Og denne her, som jeg også anbefaler. Hallo.
Der er vi. Nei, så da tenker jeg vi avslutter vloggen her fra Finland. Denne uken det konkurranser. Vi skal I gang om noen dager. Jeg gleder meg. Det kommer en vlogg neste uke fra det. Jeg tenker vi bytter, eller nå har vi byttet dag. For at det skal passe litt mer med World Cupen. Så jeg har ikke helt bestemt meg over dagen nå, så jeg kan ikke si sånn hvilken dag det Men den dagen denne videoen kommer ut, den dagen det kommer til å komme ut hver uke fremover. Jeg ønsker meg